Ja, så i dag så skal vi ha et litt annet konsept på filmene. Vi skal ikke bare ha fiskeglede, men vi skal snakke litt om hva slags type kast vi liker å bruke. Og vi har da valgt, jeg og Henrik og Patrick, vi har da valgt ut ett kast hver, som vi da har lyst til å vise i denne videoen her. Og det er kanskje ikke alltid de kastene vi bruker mest, men vi skal velge et kast som vi synes det er nyttig å bruke, så det er et veldig bra kast å bruke ved gitte situasjoner. Jeg vil jo starte da, og vise et kast som jeg bruker av og til. Det er ikke et kast jeg bruker så ofte, men de gangene det er veldig mye vind som kommer nedover elva, og det har du ganske ofte. Hvem faen er dette til fisk? Det er posongen min. Ja, deilig tatt. Er det ting som fin ut, eller? Jeg vet ikke. På flua mi og alt. Ja. Er det min fisk da? Det er opp til Instagram å bestemme. Men problemet nå er at det står og sveiver med feil arm. Da. Det er en fisk, altså. Det er bra fisk, vet du. Ja. Å, så deilig, ja. Det blir en ny stang på det nå. Ja, du får ikke tilbake den her, da. Grunnen til at jeg skulle teste var jo tenkt at kanskje vi må ha med stangen her. Nei, jeg melder som regel feil. Tror du det er så stor? Jævlig uvant å kjøre med venstre arm, da. Er det? Ja! Deilig. Herlig! Så har vi da elg på menyen, med bakt potet, og smør og salt og pepper. Så du må bare komme og sette deg, Patrick. Jeg har ordnet plass til her. Da skal jeg ta og vise dere et kast som jeg bruker i enkelte situasjoner. De dagene jeg har vind i ryggen, og når jeg står nedover, og du får vinden som går nedover elva, da er det her kastet som jeg tenker på nå, det er et veldig effektivt kast. Det er et snake roll med tilbakekast fra lufta. Så jeg løfter opp bak, forsiktig, fram, og så over, og så opp i lufta, og så et vanlig spray ut. Og grunnen til at jeg ville ha det, er at en vanlig snake roll, det kan alltid være litt vanskelig hvis du har veldig sterk vind som kommer nedover. Så med å ta et tilbake, sette først snake rollen ut i lufta, ta den tilbake igjen, og så sette en ny spray og rett ut, så får du rettet opp snøret i større grad før du setter ut et nytt kast. Så dette er i hvert fall et kast som egner seg veldig godt når du har bra med plass, og du har mye vind, så får du effektivt fått ut flua. Og det kan ofte være litt sånn vanskelig, for da, når vinden kommer nedover, så klarer du ikke å sette en vanlig spray på oppstrøms, for da får du fort lina kommende over det, eller at du får til og med flua rett i både i bakhodet eller for verst fall så får du jo kroken i bakhodet. Så da er det greit å ha et kast der du kan sette lina på nedstrømsted, for da bruker du vinden til din fordel. Og det her kastet jeg brukte mye i fjor spesielt, for da hadde vi veldig mye vind som kom nedover elva. Mens i år så har vi hatt mer vind som går oppover. Så jeg skal prøve å vise kastet her. Det er ikke optimalt, for nå har jeg vinden mot meg, og da er det her kastet egentlig et kast jeg aldri ville brukt. Så det er jo greit å ta høyde for da. Så et vanlig snake roll da er jo at du går opp egentlig bak kroppen, retter opp, og så fram, og så tar den opp i lufta, og så setter vi kastet. Det er et ekstremt effektivt kast, spesielt når det er mye vind. Jeg kan ikke, det er mye vind i bak, så bare, nå har vi forholdene for det kastet. Så det å ha noen sånne kast, da har du liksom det du trenger da. Ser jeg Patrick
Han trodde ikke engang på meg på det her fisken der. Nå... Jeg er jo rett på hotspoten her da. Og så fram, opp i lufta, og så er det bare å sette kastet da. For da får du rettet opp snøret, sånn at du får deloopen som kommer mye nærmere kroppen, og du får vinklet kastet, og så har du vinden som pusher snøret nedover. Sånn at nå når jeg tar det nå ofte, så er det lett at fortommen kommer litt nesten oppstrøms. Og det er jo, når du da har mye vind som kommer ned, så pusher den egentlig flua ned igjen. Så da får du endre opp med egentlig at du har et kast som tørner oppover, men på grunn av vinden så pusher det ned igjen, så får du flua egentlig akkurat der du vil da. Så det er et kast som jeg virkelig anbefaler å teste ut når det er forhold for det. Ja, Henrik. Ja. Dag. Hva har du et favorittkast, eller et kast du liker å bruke i en del situasjoner? Det er jo egentlig det med at jeg løfter opp på venstre siden, som en sånn backhand, og at jeg kaster ut, og så får den i spei og ut igjen da. Det som er veldig kjekt med kastet her, det er jo at man får vinklet såpass mange grader. Man får liksom vinklet det beint 90 på. Altså hvis du fisker sånn som Sondre gjør da, med Francis og ganske tung line, så får du vinklet oppstrømskast da. Så det har faktisk pappa som lærte meg det. Egentlig ganske fersk fluefisker. Startet for 5 år siden. Men det er jo kjempegøy, og det er jo blitt en kjempeartig hobby å holde på med. Så jeg har stått mange timer og øvet, både på det kastet her og mange andre. Men jeg synes det kastet her er veldig nyttig da. Er det noen situasjoner du ikke ville brukt det da? Når det blæser ekstremt mye nedover, så er det litt skummelt å få fortommen foran seg når man kaster. Måten jeg utfører kastet på, det er å løfte sånn, kaste ut, tar imot i et speikast og får det stoppe høyt opp da. Jeg løfter til jeg har egentlig lina strakt nedover. Løfter egentlig opp der. Og så stopper jeg i utkastet mitt, sånn at jeg har at fluelina går rett. Og så tar jeg igjen fluelina i et spei da. Ja, nå er jo ikke jeg noen verdensmester i kasting, men jeg får det nå i hvert fall ut, og det funker veldig bra. Du slipper å bruke mellomkast. Du får strekt lina, jeg får strekt lina greit, så det funker for meg i hvert fall. Det går jo unna. Ja, det går veldig greit, og det er veldig behagelig å ha altså, i mange ulike situasjoner bruker jeg det kastet. Og kanskje spesielt hvis jeg ikke skal gjøre noe mellomkast, da. Hvis det er en litt rolig strøm. Men også hvis det renner ganske kjapt. Altså, også hvis det er trangt bak meg, så er det kanskje, ja, du får egentlig forankret det ganske greit foran deg også. Et kast som egentlig ikke er noe sånn spesielt kast, men egentlig bare det helt enkle speikastet. Det er jo det jeg bruker 90% av min fisketid. Veldig sjelden egentlig at jeg bruker noe sånn spesialkast som snaker eller andre ting. Det er gjerne hvis det er litt vind eller andre faktorer som gjør at du må
få snøret viss plass, eller at du må ha litt ekstra fart på snøret. Men det jeg tenkte å gi rett og slett et lite tips om, det er noe som veldig mange spør meg om, for de sliter med spesielt det med timinga på bakkastet, samtidig som du får vinklet kastet i riktig retning. Og det her er jo på et helt vanlig speilkast. Nå er jeg jo på riktig hand, elva på riktig vei, og liksom alt er tilrettelagt. Og det normale da er jo gjerne å starte her nede, med stangtuppen ned, løfte stanga rundt der, og så ut. Det er jo liksom den standard måten å kaste på, og det fungerer jo. Det som er problemet med akkurat det der, for egentlig spesielt nybegynnere, eller de som er tidlig i fase med kastinga, det er det å klare å time opp der, og så nedlegge, som da enten ofte blir for kort eller for langt. At det overkompenserer, og så kommer det bak i busken. Så det er en måte for å rett og slett gjøre dette mye enklere på, både med å få god kontakt med snøret, gjør det veldig enkelt å finne hvor du skal legge ned snøret hen, og i tillegg få vinklinger. Nå har jeg et synkesnøre, så det gjør ofte et rullekast nedstrøms, og så løfter jeg stanga opp til på en måte startposisjon i den retningen som vi skal kaste. Og nå har jeg stått med sånn her ganske lenge. Når jeg liker herifra nå, så kan jeg på en måte bare gå rett bak, og så ut. Og det gjør at det blir utrolig mye enklere, og for det første få masse snøre ut av vattnet, uten å måtte liksom løfte opp og liksom få den lange bevegelsen. Og så erfarte jeg at du får veldig god kontakt med snøret hele veien, som gjør at stoppe der oppe, all tid i verden, og så bare legge bak kastet, og så ut. Og da får du liksom et veldig sånn, du får god kontakt med snøret hele veien, bak der, ikke veldig lang bevegelse, som gjør at det er færre egentlig områder på en måte å time dette feil på. Og så får du vinklet det fordi at du allerede står i retningen du skal kaste. Så det er kanskje et sånt tips som mange har spurt meg om, og som jeg har hjulpet flere med å teste ut, fordi det har slitt med timinga og det med nedlegget spesielt, som har hjulpet veldig. Jeg bruker det selv, går opp der, står bare rett opp, liten bevegelse der sånn, og kakken ut. Er du i vinkel, færre bevegelser, og du får masse fart på snøret. Nei, som jeg sa innledningsvis, da, så er jo det kastet her noe som vi bruker typ 90% av liksom i praktiske fiske. Og det er jo fordi at i normale fiskesituasjoner så trenger du liksom ikke å måtte makskaste de siste 5-10 meterne. Men så er det en del situasjoner der du må det. Og når du har det kastet med litt kortere reisevei, litt lavere fart, så klarer du å kaste ganske langt, men du kan kaste lenger. Og da er det jo på en måte typisk enten sette på en snake roll for å få enda mer liksom fart på snøret, eller på en måte nesten sånn casting-teknikk, der du må liksom lengre bak og liksom virkelig dra på. Så men det kastet her nå, det gjør at det er veldig kontrollert. Du er veldig nært kroppen, som gjør at du blir ikke sliten etter en hel dag i elva. Og det vil fungere til 90% av fisket.